Ja, president, jeg vil gjerne få følge opp overfor klima- og miljøministeren. Det er jo greit å få konstatert at klimaarbeidet som en følge av valget i USA nå vil stå høyt på arbeidet og det som en vil kommunisere. Men mitt spørsmål til klima- og miljøministeren blir basert litt på det som var hovedspørsmålet. Trump-sjokk i internasjonal klimapolitikk, skriver Cicero i dag. Det er vel ingen tvil om med de uttalelsene som ligger bakenfor en slik overskrift er høyst relevant. Så for å høre litt mer konkret hva regjeringen tenker om hvilke tiltak og posisjoner Norge bør nå ta for at den nettopp skal vi si, forhindre de årsakene eller de virkningene vi kan se av valget i USA når det gjelder det internasjonale klimaarbeidet. Så om klima- og miljøministeren kan utdype litt mer konkret hvilke tiltak, handlinger den norske regjeringen ser for seg bør gjennomføres nå. Statsråd Vidar Helgesen. President, jeg tror for det første at vi skal være forsiktige med å konkludere i dag, et par timer etter at valgresultatet var klart, med hva slags politikk som kommer til å bli ført av en administrasjon som ikke er på plass ennå. Så derfor så må vi vente på signaler fra USA, og vi må gå i dialog med administrasjonen. Men så må vi fortsette dialogen vi har med den administrasjonen som fortsatt er på plass. De sitter blant annet nå i Marrakesh, i veldig viktige klimaforhandlinger. Der kommer de til å sitte i neste uke når jeg reiser dit også. Og for meg blir det en veldig viktig prioritet å komme så langt vi kan i det viktige arbeidet med å få mekanikken i Parisavtalen ytterligere på plass med de gode kollegene vi har på amerikansk side i den nåværende administrasjonen. De bør ikke gå inn i et ventemodus. De bør stå løpet ut. Det vil verden være tjent med, og det vil være Norges linje å samspille godt med dem på det.